Og vi gir oss ikke med det samme eksempelet, for det er godt å ha et sånn gjennomgående eksempel. Og vi ser på akkurat samme funksjon som før, nemlig x i tredje minus 3 halve ganger x i andre, minus 2x pluss 7, det er funksjonen vår. Og vi finner også, så tar vi og regner ut den første deriverte av den her. Så har vi tatt det i hodet. X-deriverer den der, det blir 3x i andre. Nå går det ganske kjapt gjennom det her, altså, for det her har vi gjort så mange ganger. Og der har jeg lyst til at dere skal ta ganske kjapt etter hvert. Deriverer vi den der, tar vi toeren ned. Så forsvinner den toeren. Så blir det 2 minus 1. Så blir det her 3 ganger x i første. Minus 2 pluss 0, om du vil. Det er en deriverte. Det er den første deriverte. Og det vi også fant, hvis vi skal finne nullpunktene til denne her, hvordan formel skal vi bruke da for å finne nullpunktene til en deriverte? Ja. ABC-formelen, ja. Fordi at ABC gjelder hvis og bare hvis vi har hvilken type ligning? Andregradsligning. Og da skal vi ikke gjøre det her, men husk det at x1, det ene nullpunktet, var tilnærmet lik 0,46. Og det andre nullpunktet, x2, det var tilnærmet lik 1,46. Og da husker vi det at da kan vi skrive det her på faktorisert form. Det var da x minus x1 gange x minus x2. Og her har jeg skrevet det her på faktorisert form, og jeg har nesten gjort det her rett, men det er en liten ting jeg har glemt. Og hva er det jeg har glemt her? A-en framfor, ja. Det er helt riktig, for at hvis vi går tilbake til, og det skal jeg ta og slå opp for dere, så dere slipper. ABC-formel. Og så neste. Her nå, det er på side 62, men dere slipper å slå opp som sagt. Når du har en andregradsligning, så bruker du ABC. Da kan den faktoriseres med en A foran der nå. Og A-en, det er den A-en foran x i andre. Og hva er vår A i dette tilfellet? Hva er A-en vår her? Her mener jeg, beklager. Hva er A-en vår her? Jeg tror det var rett det som ble sagt. 3, ja. For dette er vår A. Så da blir det en 3-er som skal stå der. Og da kan vi sette inn. Kan vi se. Gjør det bare sånn. Sette inn 3 ganger x minus x1. Og da står det en minus der. Og en minus der. Det blir pluss. Så det blir x pluss 0,46. Ganger x minus x2. Og x2 er 1,46. Sette en strek der og en strek der. Da har vi funnet den første deriverte. Skal vi se hvor jeg la den arket mitt nå. Der var det. Da har vi funnet den første deriverte. Og hvis vi går og ser på Men da har vi funnet altså når en derivert er lik 0, og det er en derivert er lik 0, den er her, den ene, og her den andre. Men hvis vi ikke plotter grafen, så greier vi ikke å si om dette her er det maksimumspunktet, eller dette som er maksimumspunktet. Det er ikke enkelt å si før vi har plottet det her. Eller vi kan vi kan finne det ut på annen måte enn å plotte det også, ved hjelp av den andre deriverte testen. Fordi at hvis vi nå finner den andre deriverte av f av x, da må vi derivere den her. Og da kan vi derivere denne, hva får vi da? Da får vi
6x, ja. 6x minus, og så deriverer vi den der, og da får vi 3. Så har jeg lyst til å faktorisere den der, men setter 6'en utenfor, får det bare x minus en halv. Ok, enig i det? Hvis vi tar pilmenoden baklengs, så ser vi at dette er riktig. For det jeg nå ser er at den nullpunktet til den andre deriverte, det er for hvilken verdi av x? En halv, ja. Og når den andre deriverte er lik null, hvordan type punkt er det? Er det et ekstremalpunkt, eller er det en annen type punkt? Hva? Det er et nullpunkt, ja. Det er nullpunkt av den andre deriverte. Men hva kaller vi det punktet der den andre deriverte er lik null? Hva kaller vi det punktet der den andre deriverte er lik null? Det er vendepunkt, ja. Så la bare for oversikten sin del. Hva kaller vi det punktet der den første deriverte er lik null? Ekstremalpunkt. Helt rett. Så når den første deriverte er lik null, ekstremal. Når den andre deriverte er lik null, vendepunkt. For der vender den fra å gå oppadgående til nedadgående. Og her ser vi det. Så her er vår en halv, og der er vendepunktet. Det er akkurat det punktet der. Der vender den. Og det betyr at hvis den... Og hvis vi ser her at dette her er jo et lokalt maksimum. Og hvis den andre deriverte er negativ, her er jo den første deriverte lik null. Men hvis i tillegg den andre deriverte er negativ, og det er jo her da, for x lik 0, minus 0,46, der er den første deriverte lik null. Så der har vi i hvert fall et ekstremalpunkt. Men da spørsmålet, er dette et makspunkt eller et minimumspunkt? Maks eller min? Jo, ok, greit. Vi tar og regner ut den andre deriverte, og evaluerer, satt inn minus 0,46 her. Og da ser vi at hvis vi satt inn x her lik minus 0,46, får vi et positivt eller negativt tall da? Positivt eller negativt tall? Når vi satt inn x lik minus 0,46 her? Det er negativt, ja. Og det ser vi her nå også. Når x'en lik minus 0,46, da er vi... et ekstremalpunkt, og i tillegg så er den andre deriverte negativt. Og når den andre deriverte er negativt, er det her maks eller min? Det er maks, ja. Så la oss gå på den neste. X lik 1,42, der er den første deriverte lik 0. Nei, 1,46 mener jeg. Og 1,46, der er den første deriverte lik 0, men er dette et maks eller min? Ja, ok, la oss late som vi ikke har graf. Men det vi da gjør, vi tar og regner ut den andre deriverte, og setter inn 1,46 her. Og hvis vi setter inn 1,46 her, vil da den andre deriverte være et positivt tall eller et negativt tall? Det vil være positivt, ja, for det er 1,46 minus en halv, det er fortsatt positivt. Gange 6 er fortsatt positivt. Og det ser vi her, at her er det fortsatt positivt den andre deriverte. Så hvis vi er på dette punktet her, så har vi funnet ut at den andre deriverte er positivt. Da må dette punktet her være et minimum. Så fortegnet på den andre deriverte avgjør om vi er på maks eller min. Fortegnet på den andre deriverte gjør at vi slipper og tegne grafen for å avgjøre hvilken er maks og hvilken er min. Og det er det som vi skriver, det er det som er en egen setning, og så kalles andre derivasjonstesten. La meg ta og skrive den her, og så slår vi på side 189. I kompendiet, setning, side 189. Andre derivasjonstest. Og den sier at antar at vi har et kritisk punkt. Kritisk PKT. Og det er altså der F derivert, og så kaller vi det for C da, lik 0. Det betyr at bare C, det er der den første deriverte lik 0.
Det betingelsen for at vi har liksom et ekstremalpunkt, enten et maks eller min, det vet vi ikke riktig enda. Men dette er altså kriteriet for å få en derivert lik null. Og hvilke kritiske punkt er det vi har i dette tilfellet? Når er den første derivert lik null her? For hvilke verdier av x er den første derivert lik null for denne tredjegradsligningen? Hvilke verdier av x er den første derivert lik null i dette tilfellet? Ja. Ja. Minus 0,46 og 1,46. Dette er de kritiske punktene. Så det kan vi skrive her om vi vil. Kritiske punkt. Kalles også det. Kritiske PKT. Ja, men kritisk. Men jeg vet ikke om det er kritisk i maksimumsforstand eller kritisk i minimumsforstand. Det er det vi skal avgjøre nå. Så der den første deriverte lik null, de x'ene, der den første deriverte lik null, kalles kritiske punkt. Og derfor så kaller vi C for critical da. Der den første deriverte lik null, så gjelder. Så gjelder. Da har vi dersom den andre deriverte i det kritiske punktet er negativ. Hva da? Hvis den andre deriverte er negativ, la oss se på den grafen. Er det da et makspunkt eller minimumspunkt? Det er maks, ja. Det er riktig. Da er x lik c et lokalt maks. Så skriver vi her når f derivert av c andre derivert lik null. Kan du skrive testen feiler om du vil? Eller sagt på en annen måte, det gir oss ikke informasjonen. Da feiler andre derivasjonstesten, og vi vet ikke om det er det ene eller det andre. Hvis de tillegger den andre deriverte lik null. Men hvis den andre deriverte er positiv, hva da? Se på eksempelet der. Når andre derivert positiv, er det da lokalt maks eller min? Da er det sånn, minimum. Ja. Der har vi andre derivasjonstesten. Kan vi si at? Og da ser vi her at det her er en måte, og det kan vi gjerne skrive på hvis vi vil. Det her er en måte å avgjøre om et kritisk punkt, om det er maks eller min. Det her, test for å avgjøre, og det er akkurat den settingen her, står ikke i kompendiet, så den kan vi skrive hvis vi vil. Test for å avgjøre maks eller min. Så står det helt nederst på den siden 189. PS. Merk at andre derivasjonstesten ikke gir oss noe nytt i forhold til første derivasjonstesten. Vi kan derfor velge om vi vil bruke den ene eller den andre. Og nå skal jeg ta opp da den første derivasjonstesten. Og det var faktisk på del 1, ja. Skal jeg ta det opp for dere? Bare for å sammenligne. Det der var første derivasjonstesten, og her igjen er det samme figuren da, så det er veldig bra at vi ser på den samme. Og hvis vi ser bare på den første deriverte, kun på den første deriverte,
Da ser vi at når den positiv, så går det liksom opp, ned, opp, og da skjønner vi at det der, 0,46 minus 0,46. Ifølge første derivasjonstesten så dette der et maksimum. Det ser vi jo der. Og dette der ifølge første derivasjonstesten et minimum. Vi kunne også valgt, hvis vi ville, å bare se på akkurat det tilsvarende i andre derivasjonstesten, sånn som her. Så her ser vi at okay, det første punktet der en andre deriverte, den negativ. Okay, da det lokalt maks. Og når andre deriverte negativ, som det for eksempel her, positiv, mener jeg. Positiv, ja. Da det her et lokalt minimum. Så du ser første derivasjonstesten eller andre derivasjonstesten, den kan vi velge om eller bruke den ene eller den andre. Og det betyr at vi slipper å lage en sånn tegning som dette her hver eneste gang. For vi kan, når vi allerede her, så kan vi bare ved å ta den første deriverte eller andre derivertesten finne ut om disse kritiske punktene, hvilke tilsvarer maks og hvilke tilsvarer min. Det avgjør den ene eller den andre testen vi kan velge. På formelsamlingen som jeg ferdig med nå, og som ligger ute på Himmelde X, og som blir ferdig på trykkeriet neste uke en gang, der har, og som jeg lover å ha med på eksamen, der har jeg på en og samme side skrevet da, første og andre divisjonstesten, skal vi se. På en og samme side, og da skriver jeg her første derivasjonstesten, når en deriverte skifter fra pluss til minus, så lokalt maksimum. For det så vi jo her, at når det skifter fra positiv til minus, da det maks. Og da det omvendt, når det går fra minus til pluss, da det minimum. Og det liksom umulig å huske da, derfor så har jeg skrevet det for dere i formelsamlingen. Når den første deriverte, altså første derivasjonstesten, når den første deriverte går fra pluss til minus, da det maks, og omvendt minimum. Litt lenger ned på siden det andre derivasjonstesten. Og det akkurat det samme som vi skrev her. Så her får vi det på ett brett. Spørsmål til første og andre derivasjonstesten. Det her dreier seg om å finne ekstremalpunkt, finne ut om de maks eller min, bruke den ene eller andre testen, eller finne ut om de lokal eller global. Så det fire muligheter, som sagt. Altså, det lokalt eller globalt, det to muligheter, og det maks eller min, to muligheter. Og vi greier å finne ut om det ene eller det andre. Det gjør vi egentlig bare å derivere en gang eller to gang, det kan vi velge. Da har jeg lyst å gå over til elastisiteten på side 190. Så hvis det ikke er spørsmål til ekstremalpunkt, så har jeg lyst til å gå over til elastisiteten på side 190. Da kan vi alle slå opp der. Hvor mange av dere har hørt om elastisiteten før? Opp med i hand. 10 stykker. 12. Ok. Så det er mange som ikke har hørt om det. Da skal vi se litt nærmere på det, og da later det som dere aldri har hørt om det før. Og det jeg kan si det at elastisiteten brukes mye i logistikk. Så hvis det logistikere her, så dette ekstra viktig for dere. Og i tillegg så brukes det også mye i økonomi. Er det noen som har hørt om priselastisitet før? Opp med hånden.
Og det var en hel gjeng. Ja, men det er økonomisammenheng, så det er bra. For dere trenger også det her. Tre elastisitete. Side 190 i kompendiet. Og jeg går rett på et eksempel, for det at det synes jeg en god måte å introdusere teorien på. Belysningsprodusent Glamox produserer lamper for blant annet lagerbygninger og industrihaller. Et år kostet en bestemt industrilampe T0 er lik 1350 nok. Og det året så solgte de X0 lik 3500 sånne lamper. Solgte de det året. Så med den prisen så solgte de så mange lamper. Året etter satte Glamox opp prisen til P1 til 1690 kroner. Nok. Og da solgte de X1 antall lamper, så ved 2003. Altså salget gikk litt ned da når du skrudde opp prisen. Og det var ganske rimelig at det er den veien det går. A. Hva er den relative endringen i etterspørsel, og hva er den relative endringen i pris? Det er det vi skal finne. Først skal vi finne om hvor mye endrer prisen seg. Og hvor mye endrer etterspørselen seg. Så vi skal finne dem hver for seg. Og etter at vi har funnet dem hver for seg, så er oppgave C, hva er forholdet mellom det ene delt på det andre? Og så skal vi prøve å tolke det forholdet. Så la oss gjøre det. Løsningen, oppgave A. Endring relativ etterspørsel. Da kan vi slå opp på side 190. 1. Og da husker vi også at det prosentvis endring, det kan jeg slå opp for dere så dere slipper. For det tror jeg var, kan vi se om jeg husker sidetallet her. Det var det siste på kapittel 1. Det her er prosentvis endring, og hvis vi bare skal ha en relativ endring, så er det akkurat samme, bare at det er uten 100%. Så av og til så har vi med 100%, av og til så har det ikke. Hvis det er prosentvis endring, sånn som her, da er det 100%. Hvis det bare er relativ endring, uten at det står prosentvis, da er det bare uten prosent. I hvert fall en sånn regel som vi har. Ok, og da skal vi finne relativ endring etter spørsel. Skriv det her. Relativ endring i etterspørsel er lik. Og da ser vi det at da må vi bruke den formelen der. Og hva er det som kommer først og sist? Er det etterspørsel? Er det P eller X vi snakker om vi skal se på her? Det er X, ja. For X, P er jo i krona. Og etterspørsel, hvorfor har ikke det benevning? Hvorfor har ikke X-en benevning? Det er stykker. Det er bare et antall, og det har ikke benevning. Så et antall er ubenevnt, derfor er det bare et tall. Mens det her må vi angi om det er kroner, dollar, yen eller pund. Ok, og da skal vi dele. Og hva er det vi skal dele på, og hva er det vi skal stå oppe? Hva skal stå først? Hvis vi ser på formelen her, for det er kun det vi får med oss på eksamen. Hva skal stå først der? Ja. X1, ja. Ja, det nye. For den nye prisen, nei, nye etterspørselen er jo X1 minus, og da skal stå her, og hva er det vi skal sammenligne med? X0 der, og X0 der nå. For det relative, da må vi dele på, så vi sammenligner med utgangspunktet. Så den relativ endringen, da kan vi spørre spørsmålet, relativt i forhold til hva?
Jo, relativt i forhold til utgangspunktet. Og utgangspunktet var 3500 solgte lamper. Ok, legg merke til en ting. Jeg sikker på at veldig mange av dere har lyst til å sette inn tall med en gang. Det gjør jeg så å si aldri. Jeg har alltid en liten bokstavregning før jeg går på tall. Men nå kan jeg ta og gå på tall, og da får jeg x1 var 2003 minus 3005 delt på 3500, og dette er kalkisarbeid, og da får jeg tilnærmet lik minus 0,34. Tilnærmet lik om dere vil, sånn. To strek foran og to strek bak. Hvorfor er dette negativt? Hvorfor er det minus 0,34? Hvorfor er dette negativt? Det er helt riktig. Det er minsket etterspørselen. Altså vi går fra 3005 til 2003, og det går jo nedover. Det er en reduksjon. Og siden den relative etterspørselen blir redusert, da er det negativt her. Altså nedgang i etterspørsel. Nedgang i etterspørsel. Det er forklaringen på minustegnet. B. Relativ endring i pris. Den blir den ganske enkel, for da bare kopierer vi det samme som står, bare at vi bytter ut x-en med p. Så da blir det ny pris, p1 minus gammel pris. Og relativ endring i pris i forhold til hva? Jo, i forhold til utgangspunktet. Og utgangspunktet er p0, sånn som dette. Og nå kan jeg få lov å sette inn tall. Og det er, utgangspunktet var 1350. Det var det ikke, det var P1 mener først, det var 1690 minus 1350 delt på 1350. Bare en liten digresjon som ikke står i kompendiet, jeg skal ikke lage et stort nummer ut av. Jeg skal bare skrive en pittelita mellomregning som ikke er noe big deal, men jeg vil at dere skal vite det, for kanskje noen av dere reagerer på det. $1600, det er jo nok. Så grunnen til at vi kan bare sette inn tall her er at de er jo ubenevnt. Så det er bare tall. Men det her derimot er nok. Så hvis vi skal være veldig pirkete, så burde vi egentlig ha nok der, minus 1350 kroner delt på 1350 kroner. Man sier at det her er nok, det her er nok der. Altså 1690 minus 1350, det er fortsatt nok. Så det her kan på en måte faktoriseres ut. Og da når det faktoriseres ut, så er det ganging mellom. Og når det er ganging mellom, så kan du stryke den. La meg bare ta en liten mellomregning, bare for å være helt sikker, at dette er 1690 minus 1350, parentes nok, og så 1350 nok. Da kan vi stryke, for nå har vi på en måte sagt noken utenfor, for det er en felles faktor, om du vil. Vi har behandlet benevningen som om det var en størrelse, og da ser du at den strykes den, og da står vi igjen med bare tallet. Derfor så ser vi i kompendiet at her har jeg faktisk bare satt inn tallet uten å ha det der nok greia, men det er fordi at her går det bra, for det er faktisk det samme.
For når vi snakker om relative ting, så ser du at her, her må være nok nede for det og pris, og oppe også en pris. Og siden det samme størrelsen opp og nede, da må benevningen forsvinne, uansett om det var dollar, yen eller hva det skulle være. Det var en liten digresjon. Og når vi setter inn her, så får vi 0,25. To strek bak og to strek foran. Ok, jeg tror jeg har lyst til å viske litt, fordi at jeg trenger tavleplassen. Det ikke så veldig økonomisk å skrive 5 meter med tavle. Så jeg bare visker ut litt. Her. Og hvis det gikk litt fort, så har vi det heldigvis på video. Man har bare skrive det her, at det her var 1690 minus 1350 delt på 1350, og det gav 0,25. Sånn. Og da kommer vi til en stor oppgave. Forholdet. Forholdet mellom det ene og det andre. Men før det, så vil jeg at dere skal skrive inn følgende ting som ikke står i kompendiet. Så hvis alle da slår opp på ligning, vi kan ta ligning 206 først, den her, ligning 206. Så ser vi at det her på ligning 206. Denne. Det jo endringer i prisen. Så det at vi har en endring i en størrelse, det ofte assosiert med symbolet delta, som en sånn omvendt trekant. Så det her kaller vi bare delta P. Så en sånn trekant som dette der, det betyr at det her endringer i P. Og det greske bokstaven delta, store delta. Og da har jeg lyst til at dere skal foreslå, hva kaller vi den karen der på ligningen over? Delta X. Delta X, ja. Godt forslag. Og der deltaen er en indikasjon på endring. Og det her står ikke tur i eksplisitt i kompendiet, så dere kan gjøre sånn. Og sånn. Så den deltaen der, trekanten der, den betyr endring. Men da tar jeg forholdet relativ endring i etterspørsel. Delt på forholdet betyr jo det ene delt på det andre. Delt på den samme tingen, men pris. Og det blir dette her. Da kan dere få lov å diktere med. Hva blir relativ endring i pris? Og nå skal vi kun snakke bokstaver. Nå ser vi hva vi har gjort her. Hva blir endringen i etterspørsel? Det er jo dette her. Bare skriver vi av. Vi skriver ikke avtal nå først, vi skriver bokstaver. Det er jo denne karen her. Men det er jo samme som delta x delt på x0. Ja, vi kan skrive det kanskje helt ut da. Det blir x0 minus, nei, x1 minus x0 delt på x0, delt på pris, og det var denne karen. P1 minus p0 delt på p0. Så gjør jeg en liten mellomregning til. Nå introduserer jeg det jeg sa i sted, at denne karen her er bare lik endringer etterspørsel. Denne karen der er endring i pris. Og det gir delta x på x0, og det gir delta p på p0.
Ok, dette her er faktisk brøkregning på høyt nivå, skal jeg si, i den forstand at det er 4 etasjer. Og da er det ekstremt viktig at dere fører nøye og er veldig nøye på etasjeskillerne. Og hvilken av disse brøkkene her, slik dere ser det, er i hvert fall jeg bruker å kalle det sånn da, hovedbrøkstreken. Hva er hovedbrøkstreken, slik dere ser det i dette tilfellet? Den som er mellom X og P, den der. Det er helt riktig. Den ser vi på som hovedbrøkstreken. Og det jeg har lyst til nå, det er å rydde opp dette her, for det at jeg kan greie å redusere fra et 4-etasjeshus til et 2-etasjeshus. Og det jeg har lyst til å gjøre da, jeg har lyst til å få vekk den der, og lyst til å få vekk P0-en, og lyst til å få vekk X0-en. Så hvis jeg tar P0-en først, så tar jeg gangen med P0-en der. Hva må jeg gjøre da? Da må jeg gange opp også. Så gange med P0-en der. For det er lov til. Nå er det når det er ganging, og så må jeg gange opp og ned. Det er lov. Det er alltid lov. Så vil jeg gjøre en ting til. Jeg vil gange med X0 i her. Men når jeg gange med X0 oppe, da må jeg gange med X0 nede. Ok. Og da håper dere forstår hvorfor jeg gjør det der. Og det er jo fordi at her er det ganging. Og så lenge det er ganging, så er det lov å stryke. Så stryker den mot den. Og her går x-en mot x-en. Og da står igjen med hovedbrøkstrek. Hva står igjen med her? Hva overlever over hovedbrøkstreken? Ja, det er riktig. Delta x ganger p0 er det eneste som overlever her, for disse har jo strøket. Altså, delta x ganger p0 er det eneste som overlever der. Så går vi i kjelleren. Super samme spørsmål. Hva overlever i kjelleren? Delta p. Yes. Altså x0 og delta p. Så vi kan nå bruke oss det trikset som jeg har skrevet mange ganger, som kan ikke være noe annet enn min favorittligning. Nemlig at 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Så har jeg bare byttet om rekkefølgen på det her og skrevet delta P først. Ganger x0, for det er jo fortsatt lov. Men når det står sånn, så kan du bare snu den nederste gangen om to i lag. Du kan snu den nederste gangen om to i lag, det er også lov. Så det er hvis du foretrekker å gjøre det på den måten, så det er helt i orden. Så gjør det på den måten du føler mest komfortabel med selv. Ok, nå har vi kommet så langt. Og da har jeg bare lyst til å skrive det her på en litt annerledes måte. Det er da at jeg skriver det her som delta x delt på delta p gange p0 delt på x0. Ok, enig at det er riktig? Nå bare splittet det opp. Og da kan jeg her få lov å sette inn tall. Nå kommer tallene. Og grunnen til at jeg bruker så fryktelig mye energi på disse bokstavmellomregningene, er at dette er noe vi skal gjøre noen få ganger i livet. For dette vil avlede til ganske snart et generelt uttrykk for den relative endringen, forholdet mellom endringer. Men før det så skal vi sette inn tall. Delta x, det var 2300 minus 3500 delt på delta p, den der, og delta p var endringen i pris. Og prisen, den var 1690 minus 1350. Og så tar jeg gangen med p0, det var utgangspunktprisen. Og utgangspunktprisen var 1350. Og utgangspunkt etterspørselen var 3500 lamper som ble solgt. Og det her, det er kalkulatorarbeid. Så med 2 desimeller som nøyaktighet, så blir det 1,36.
Og dette kalles her gjennomsnittselastisiteten, gjennomsnittet over det intervallet vi ser på. Altså gjennomsnitt elastisitet av x med hensyn på p. Jeg skal straks forklare hvorfor det akkurat det. For jeg har lyst til å tolke noe av den størrelsen her. Hva betyr 1,36? Dette er et vanskelig spørsmål. Vi skal bruke litt tid på det, for dette er et litt vanskelig spørsmål. Og det er egentlig det siste spørsmålet her, som er på 192. 192, ja. For hvis vi ser her, størrelsen det her, for denne, dette uttrykket her, er det samme som det her, som er forholdet mellom det ene og det andre. Og det her sier noe om hvor følsom, altså dette uttrykket her, sier noe om hvor følsom etterspørselen er på prisendringen. La oss ta et ekstremtilfelle da. Hvis det her har vært minus 1, så betyr det at hvis vi øker prisen med 1 enhet, så selger vi også 1 mindre enhet. Altså da er det følgende hverandre akkurat. Så det er en veldig streng sammenheng. Men det her betyr at hvis vi øker prisen med 1 enhet, så vil vi få et tapt salg på 1,36 enheter. Altså det å øke prisen med 1 enhet gjør at vi taper enda mer på etterspørselen. Så hvis vi skal skrive ned det her, for det her var så komplisert at jeg tror vi skal spandere på oss å skrive ned det eksplisitt. Og la meg bare skrive det her, oppgave D, hva det her betyr. Altså, hva betyr det tallet 1,36? Det skal vi ta og skrive ned sammen. Det. Tolkning. Tolkning. Nå jeg på side 192 i kompendiet. Dersom prisen øker med 1%, så skriver vi bare pil, det impliserer, altså det betyr at etterspørsel, og da her er det minus, så da minker etterspørsel. Etterspørsel minker med 1,36. Går det omvendt? Veldig godt spørsmål. Går det omvendt også? Ja. Det er et veldig godt spørsmål. Og svaret på spørsmålet er ja. Og nå skal jeg vise dere noe som jeg har ikke står i kompendiet, men som det er god plass på 100, nederst på side 192. Det står ikke i kompendiet, men det er ekstremt viktig i forhold til å alltid forstå hva dette betyr. Nå skal vi gjøre et kjempelurt triks. Og da tror jeg at jeg vil ta og viske ut her, og dette må vi bare få med oss. Og det var fryktelig dumt at jeg ikke skrev det i kompendiet. Men da gjør vi det nå. Og det er bare en liten setning. Som gjør at vi skal forstå hva dette betyr. Ok. Så skriver vi her forståelse. Forståelse, kolon. Og dette skal vi gjøre såpass sakte at vi forstår det, for dette er viktig.
Det vi har funnet ut relativ endring i etterspørsel. Relativ endring etterspørsel delt på relativ endring pris. Lik minus 1,36. Det det vi har funnet. Skriv det her nederst på 192. Side 192. Det jo det vi fant ut her. Men nå skal vi betrakte den ligninga der som en sånn venstreside lik høyreside ligning, for det jo det det. Alltid i matematikk så det venstreside og høyreside. Det finnes ikke ett unntak i hele verden. For en ligning alltid sånn at det likhetstegn, og da har den venstre side og høyre side. Og da, når vi har den venstre side og høyre side, så har vi lov å gjøre vanlige operasjoner. Det jeg nå gjør, jeg tar og ganger med relativ etterspørsel på pris på begge sider. Det har jeg lov til. Hvis jeg ganger med samme ting på begge sider, det lov. Så jeg tar jammen med og ganger med relativ endring pris. For å gange med det her. Men hvis de gjør det, ja, da må jeg gange på andre siden. Relativ endring pris. Det lov. Vi har bare gjort det her. Jeg har bare ganget med 7 her. Eller med 7 her. Og dette lov. Ok. Ja, hvorfor det var ta så lurt? Og når det ganging her, og det samme tingen opp og nede, hva gjør vi da? Si det høyt. Kansellere, ja. Så den strykes mot den. Så hva eneste som overlever på venstre side her? Yes, relativ endring etterspørsel. Det det eneste som overlever på venstre side, slik at hvis du har relativ endring etterspørsel, det er det eneste som overlever på venstre, lik høyre sida, som minus 1,36 gange relativ endring pris. Relativ endring pris. Og denne ligninga kan dere få lov å sette en ramme rundt. Og da kommer det store. Hvis for eksempel relativ endringpris lik 1%, altså pluss 1%. Hvis vi øker prisen med 1%, da blir relativ endring etterspørsel. Hva blir det? Hvis denne her 1%, hvis relativ endring på pris, altså prisen øker med 1% fordi at det pluss, hvis relativ endring på pris 1%, hva blir relativ endring på etterspørsel da? Det blir 1 ganger 1,36 som 1,36, altså da lik minus 1,36%, og minus betyr at det minkning. Ok, så gjør vi en liten ting til. Og nå er det lov å ta fram kalkis. Hvis vi nå øker prisen med 2%, og vi øker nå prisen med 2%, altså pluss 2%, hva blir den relative etterspørselen da? Og nå er det lov å bruke kalkis, og vi vil ha et tall. Minus 2,72, ja. For du tog bare 2 ganger det tallet der, og da blir det 2,72. Det er rett. Så når det gjelder tolkning, så kunne jeg skrive, dersom vi øker prisen med 2%,
så vil etterspørselen minke, da, for det er negativt, minke med 2,72%. Skal vi ta ett siste kjapt eksempel til? Og det er fortsatt lov å bruke kalkisen. Hvis vi øker prisen med 5%, og den her er 5%, hvor mye vil det påvirke etterspørselen? Og det er lov å bruke kalkis, og jeg er på jakt etter et tall. Jeg har det ikke i hodet, så dere må si det til meg. Det er 6,80. Ok? Er det riktig? Skal jeg vise hvordan jeg bruker Google? Skal jeg vise dere hvordan jeg bruker Google? 1,36 gange 5. Det er 6,8 av blank. Sånn bruker jeg Google. Med andre ord, dette her er tolkninga. Og gjør en sånn mellomregning, altså gange med 7 på begge sider av ligninga, det gjør at da har vi tolkninga stjerneklar. Da tar vi en øvingstime i neste time.